Jeg får plass på Rimnesvallen i Uddevalla. Det Odd-Ål-kamp. Det går i ett nå. Derby i går. Fantastisk match i Oslo. Så blir det masse fotball denne uka før jeg reiser til Færøyene faktisk på torsdag. Det blir nydelig med en uke der borte. En av mine favorittplasser. Så tidlig ut i dag. Kjører presseakkreditering for å få litt bilder av nyoppussa Rimnesvallen. Det er jo blitt et ganske ålreit anlegg her. Var jo sliten for noen år siden, men nå har de pusset opp. Fått en tribune på den andre siden også. Så er det jo klassisk friidrettsbane selvfølgelig, men sånn er det jo. Noen plasser må jo de også få lov å være med. Ja, hvis det noen som lurer på hva jeg skal med alle de bildene jeg tar, så er det jo til nettsiden min, nordicstadium.com. Sjekk gjerne ut den, der er det masse bilder av baner i hele Norden. Så galskapen er fullstendig løst der. Check it out! Det er hjemmelanger da. Favorittene i dag. Møter oss jævle. Kommer fra en liten stykke av gårde. Jeg holder faktisk de her som favoritter i dag, Oddvold. Selv om de er nyoppbruket. Ja, veldig løs og ledig stemning her i Uddevalla. Herlig. Kommer en funksjonær til meg og spurte om ikke... Skal du ikke ha noe kjeka? Så det må vi så veldig takke ja til. Så da har jeg kommet meg opp i presserommet. Her er faktisk den eneste som er. Alt er jo veldig fint her, for det er jo helt nybygd. Med litt vann... Skal vi ha litt mat? De bollene hadde hun gjemt her, sa hun, så de måtte jeg i hvert fall få sin med. Så vi gjør det da. Jeg ser litt på gutta som varmer opp. Det er fortsatt en halvtime til kampstart. Ja, gutta kom til på vannet da. Kommer en del folk her, klart de er jo nybrukere, det bør være masse entusiasme akkurat nå. De har startet med en seier nå til et tap, så det er en... De som starter for din seier her, så ser det jo virkelig lyst ut. Hjemmelag Oddvold, jævle, litt tyngre. Har med seg noen fra Kerrik-lektoren da. Og den stykker der bort kanskje, og så har vi hjemmeklakken på langsiden motsatt. Liten oversikt over anlegget her da. Ikke akkurat fullt i dag da. Det er plass til litt flere folk. Ganske ung klakk her. Mot oss Kerrik Lekkerbrunn. Så er de helt stille akkurat da for de påløpig. Så mange heller. Ingen norsk spiller på banen i dag, men en kjenning fra norsk fotball, Lyredon Kaludra, kjent fra veldig mange år i Kristiansund. Og han takker en feit mulighet. Det er hjemmelaget som har vært best her første halvtimen. Lirion Kaludra som gjorde 1-0-målet. Hjemmelaget foran, stor stemning rett før pausa. Ja, grusom klarering for hjemmelaget, og en kanon langskudd. Og jævla er Asjur. Spilt kvarteren. Småkna har matchet endelig litt i livet. Det har vært ganske dødt en stund nå foran de 985 tilskuerne. Her blir Liridon Kaludra tatt på vei fremover av dagens andre gule kort på jævle spilleren, og så blir det 11 mot 10 på slutten her, kvart her. Skal vi se om Oddvold klarer å utnytte det. Ja, så kommer det sene målet da. Hjemmelaget avgjør. Det er kun 2-3 minutter gjennom matchen. 5 minutter på overtid, og Liridon Kaludra er veldig fornøyd nå selvfølgelig. De leder 2-1, fikk det sene vinnermålet. Og det virker vanskelig for Jævla å komme tilbake. Har jo en mann utvist også. Det er nok bare sekunder unna å være over nå. Det er lagt til 5. Og i Sverige så lar de jo uret gå. Så vi ser jo at nå er det allerede et halvminutt på overtid her. Det har vært litt småskader, så han legger nok til noen sekunder til.
Da har han med den gulldrakta blåst av matchen. Det blir 1-0 seier for Oddvoll hjemme. Det er de selvfølgelig veldig fornøyd med på Østralekteren. Og dermed så kan de feire en meget god sesongåpning. To seier nå til et tap så langt for Oddvoll. Da er vi heldige med oss Liridon Kaludra her på Rimnåsvallen i Uddevalla. Dere har akkurat slått Gävle. Hvordan var det? Det var riktig spent. Det var en tøff match. Mye dueller og tungt å springe her ute, men vi lykkes å vinne til slutt. Jeg tykker det er fortjent. Ja, du gjør et snykt mål også i første omgang. Du kom tilbake igjen til Uddevalla-området og Oddevoll før fjorårssesongen. Hvordan var det? Nej, jag hade en väldigt fin tid i Norge i Kristiansund. Det var fantastiskt. Det var det så många år och lärde känna så mycket folk och fick bra kontakt. Men jag har mina föräldrar här och mina syskon och min frus föräldrar här och syskon så efter 12 år så längtar man efter dem. Ja, da er vi på plass for match nummer 2 i dag. Skala mot Torp. Det er på kunstgress dessverre. Så skal vi kikke litt på etterpå. Altså, flott vær også. Kommer ut i skjærgården her. Tre kvarter siden kanskje Uddevalla. Sjette divisjon skal dette være. 1-0 til Stala og målskytt og premierskytt i Stala i seriesammenheng. Er nummer 14, Rasmus Almstedt. Og da skal man jo ha en ekstra varm applaus, tenker jeg. Som har trykt inn en gang. Ja, det er jo utrolig mye tilskuere da, så er sjette divisjon. Det er sikkert et lokaloppgjør dette her. Jeg tror ikke de kommer så veldig langt unna gjestene. Det er en lekker gressbane bak her da. Synd ikke de spiller der i dag, men den er nok ikke helt klar. Skal nok over der om ikke så lenge, kanskje neste seriekamp. Kikk litt på den etterpå. 140 tilskuere kommer jeg faktisk til. Det er sterkt på nivå 7. Ja, da er de ferdige da. Hjemme inn til Stala. Vinner veldig enkelt denne matchen. Så jeg håper vi kan komme tilbake en vakker dag og se match på gressbanen bak her. Vi er tilbake igjen til Uddevalla-området. Ja, da er jeg på plass for dagens siste match. Det er på kunstgresset selvfølgelig denne gangen også. Nede i Dumpa her. De har fått gressbanen bak her. Det er Stenungsund sitt andre lag som er på besøk hos hjemmelaget Grohed Jungshile 2. Så det er altså to andre lag. Det er jo egentlig helt fy-fy, men den matchen jeg egentlig skulle sett, den ble dessverre flyttet og utsatt. Så da måtte jeg finne en erstatning, og da var det kun den her som var oppdrivet. Ja, liten tur opp og kikke på gressbanen her. Ser ut som de har rappet et par busker som innbytterbenker. Det var jo kreativt. Ellers er det jo en lekker gressmatte det her da. Det er veldig imponerende. De kjører hos kiosk, og jeg teller rundt 40 tilskuere på denne her andrelagskampen, altså på nivå 7. Det hadde nok sjelden skjedd i Norge, tror jeg. Ellers begynner det å bli litt trått nå, merker jeg. Det begynner å bli kaldt. Sola er på vei ned. Og den 7. kampen denne helgen begynner å bli ganske lei. Faktisk hjemmelagereduseringen. Det er keeper, jeg tror han slår ballen i eget mål faktisk. Det er jo et til og med old boys lag. Dette er Stenungsund 2. Mens hjemmelaget er jo jeg tror faktisk han må på dass keeperen. Det er jo hva som skjer her nå da. Han vil ikke mer. Etter den bakleggsen han slo ballen i eget mål. Det ser ut som han er ferdig. Ja. Mulig han kommer innpå igjen etterpå. Jeg tror han må på dass i hvert fall. Det er en krisesituasjon dette her. Så da er det en ny utespiller i mål. Det er ikke sånn kjempegående keeperen, så det er ikke sikkert det gjør så mye. Hjemmelaget er jo mer ungt. De har masse unge spillere. Se om de kan ta dem på kondisen på slutten her. Ja, det er keeper vært på dass og han kom tilbake igjen, og 16, han kan rysle av vannen. Vel vitende om at han har holdt nullen i det som muligens har vært hans keeperdebut. Da blåser dommeren av matchen. Grohed Jungshile 2 taper 3-1 hjemme mot Stenungsund 2. Takk for at du ser på denne videoen fra Sverigeturen min. Jeg har 2,5 timer å kjøre hjem. Klokka er 9.
og det er bare å komme seg i bilen.